takk til Kenneth. Vi skal høre mer fra han etterpå. Kjære streikende lærere, velkommen til streikemøtet. Det er godt å se dere, og det kjennes bra at i disse dager så er streiken synlig over hele landet. Stor takk til de streikende på Rotthaug skole i Bergen, som har vært i gang siden 1. juli. Nå øker vi trykket midt i skolestarten, og det som skal ha vært planleggingen av et nytt skoleår. Vi har vært i streik de 4 siste hovedtariffoppgjørene. 2008, 2010, 2012 og nå 2014. Så er vi inne i en historisk streik bare for Utdanningsforbundet. Så vi begynner å opparbeide oss en viss kompetanse på området. Men det burde ikke være slik. Vi møter en forhandlingsmotpart som ikke forstår, som ikke viser vilje til å forstå. Og det er en mismatch imellom det sentrale politikere lov å slenge ut av seg i partiprogrammer, debatter og artikler, og hva som blir den praktiske politikken når KS og lokale politikere får kjøre sitt løp. De nasjonale politikerne kommer med visjoner, med løfter og ambisjoner, mens de blir torpedert av lokalpolitikere som skal betale regningen. Det er i dette spennet at mistilliten og tillitskrisen har oppstått. Nå står vi samlet i striden, og nå er det vi som er på offensiven. Vårt hovedoppdrag med denne streiken er å hamre inn et budskap om at en hel profesjon med det viktigste samfunnsoppdraget som finnes, vi kjenner oss provosert, vi kjenner oss nedvurdert, og at dette er en tilstand som ikke kan vare. Lærerne vil. Vi vil ha vilkår for å være gode lærere. Vi trenger tillit, vi trenger fleksibilitet, i stedet for detaljstyring. Det var litt sånn når vi er da. Får jeg noen på litt klokking her, bare sånn litt forsiktig for å komme i gang og få det til over til det filmen, ikke sånn vi gjør det samtidig da. Vi tror så klare, ja. Hei, kjøp! Ja da! For det blir så jævlig varmt her. Så jeg kan ta meg likevel der. Så går det bra? I høst så gjennomførte Pedagogsentrene ved NTNU en undersøkelse om KS sitt krav. For vi lurte på hva lærerstudentene mente. Der kom det ganske tydelig fram at 83% hadde mindre lyst til å bli lærere når de var ferdig med utdanningen sin. Og vi er her i dag fordi vi ønsker å si at vi støtter dere i den kampen som dere gjør mot KS. Da håper jeg at Kenneth kan ikke komme akkurat nå, men etter neste innleder. For vi har ett innlegg igjen. Ole Bjørnar Moe skal si noe praktisk. Og det blir det siste opptredende fra meg, så er alle sammen god streik og stå på!